Kjære landsmøte, på søndag så dro jeg og en kompis på kaffeslabberas til en annen kamerat. Det var kanskje ikke egentlig kaffeslabberas, det var vel mer sånn afternoon tea. Eller, ja, det var egentlig for å se på puben da, hans nye motorsykkelverksted hans. Fineste puben i Norge, mente han. Men kompisen min da, vi måtte kjøre på en fylkesvei for å komme dit. Og når vi skulle kjøre tilbake igjen, så ville ikke han, kompisen min, kjøre på den veien tilbake. For den fylkesveien var alt for dårlig, mente han. Det ødela bilen hans, vi måtte kjøre om Ringvoll for å komme hjem til meg. Sånn er det litt av noen av fylkesveiene er i Østfold. Og i fjor så hadde vi en markering i Ytre Hobøl innkjøpslag. Og jeg hadde gleden av å si litt om lagets historie der sånn. Og da så jeg gamle protokoller fra slutten av 1800-tallet. Og på våremøtene i innkjøpslaget rundt 1900, da, over 120 år siden, så var problemet det at bøndene ikke kom fram på veiene til Moss og fikk levert varene sine på torv i Moss. Så tematikken er fortsatt noe av den samme en dag i dag. Og i Østfold så er etterslepet på veiene, på fylkesveiene, for å få det opp på en akseptabel standard, det er på ca. 3-5 milliarder kroner. Og i tillegg så er det jo et stort investeringsbehov for å få til trafikksikkerhet og fremkommelighet for sykler og andre reisende. Vi trenger bedre fylkesvei i Norge for å få fart på bioøkonomien vår. Østfold, dere, det er et transittfylke. Og det merkes jo veldig godt når man kjører på E18 og E6. Kjører man på fra Akershusgrensa og til Svinesund, så er høyre felt, det er stort sett semitrailere som går der på rekke og rad, kilometer på kilometervis. Og personbilene ligger i sentrum. Det er stort sett polske trailere, uten østeuropeiske trailere, som er der mye. Mens godsandelen på jernbane over Svinesund i dag, den er kun på 2%, 1-2% er godsandelen der sånn. Godsandelen fra Oslo til Bergen, Trondheim og så videre er på 50-70%. Dobbeltspor på jernbanen mellom Oslo og Göteborg er det eneste tiltaket som virkelig kan monne for å få ned godsandelen på jernbane, på veien. Men vi vet at det tar veldig lang tid å planlegge en jernbane. Og når Høyre var i opposisjon, så mente de at vi kunne ha dobbeltsporet ferdig i 2020 mellom Oslo og ned til Svinesund. Men så langt så har det overhodet ikke forsert noen utbygging i hele tatt. Planleggingen er på stedet hvil, og det blir stadig skjøvet ut i en mer usikker tid. I Nedre Glomma-region så har vi en bypakke. Ja. Og den bypakka, den statlige andelen der sånn, den er satt til bare noen få prosent. Og det aller meste betales med bompenger. Og det med FRP i regjering. Norge trenger en ny regjering for å få løst samferdselsproblemene. Takk.